skal det altså konkurreres I musikkunnskap. Her skal lagene kjenne igjen låtene som spilles, men utfordringen ligger I at de spilles av baklengs. Det gjelder å være rask og trykke på knappen så fort man kjenner en låta. Riktig låttitel gir poeng. Svarer man feil, så går poenget til det andre laget. Ok, oppgaven forstått? Ja. Ja? Her kommer første låt. Iben og Alex har trykket på knappen. Nei, det den blue, blue dabba di dabba di? Det det? Det det? La oss høre. Oh, Iben og Alex på knappen. Crazy. Det crazy? La oss høre. Den heter litt annet. Den heter? Yes. Heter den Crazy? Ja, det Crazy. Poeng til Iben og Alex. Ja. Ok, ny låt dere. Iben og Alex trykker igjen. Vi tror det smak av honning. Okay. Vi tror det smak av honning. Ja. La oss høre. Ja. Ja, smak! Det helt underhånd! Vi skjønte at det var Lars! Ja, det var det. Herregud! Vi skjønte også at det var Lars. Lene, hva skjer? Nei, sorry altså. Vi var helt inne på de to første. Og på den siste så satt vi sånn, det er Lars Lillo. Ja. Det var bare så ræva. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!